Vi er så heldige at vi har Hartvig Muntekås til stede. Og Hartvig, han egentlig ansatt i Helsedirektoratet, og så egentlig ansatt i Bransjeforeningen for helse- og velferdsteknologi. Og så en prosjektleder for et prosjekt som heter KomNær. Det prosjektet jo en del av det store nasjonale velferdsteknologiprosjektet. Og det som du har vist skal gjøre nå, det er å se noe om målet for planer. Så det vi litt spekt på, og så håper vi at du tydelig på forventningene dine om hvor vi skal være hen når vi forlater hverandre i ettermiddag. Ordet ditt, vær så god. Takk for det. Vi må jobbe mer sammen. Noen har snakket sammen, og noen må snakke mer sammen. I Helsedirektoratet så tenker vi en trekant. Vi er tre parter som må få til dette løftet som er nødvendig innenfor velferdsteknologiområdet. For det første må myndighetene være med og gi grunnfinansiering, sånn at dere i kommunene har mulighet til å ta det ansvaret dere etter hvert får og har. For det andre så er det et næringsliv som må være der og bidra med de løsningene, den teknologien som ligger der i dag, og som tilgjengelig, og som også må videreutvikles, og det må komme nye løsninger. Det noe av bakgrunnen for at vi har startet et nasjonalt program for velferdsteknologi. Det programmet skal gå frem til 2020, og er en overbygning for at tiltak, aktiviteter skal koordineres på en bedre måte enn det som har vært tilfellet i dag. I dette nasjonale programmet så er det et delprogram som heter KomNær. Kommuner og næringsliv må komme nærmere hverandre på velferdsteknologiområdet, og det er det jeg skal bruke hovedfokus og tiden min på i dag. Det er viktig å ha med seg at når vi snakker om dette nasjonale programmet for velferdsteknologi, så er det egentlig tre elementer. Det ene er denne sentrale og nasjonale satsningen som også dere i kommunene er en del av gjennom dette programmet. Og det som er målet for dagen, sett med mine øyne, det er at vi skal bli flinkere til å se hverandres rolle i verdikjeden. Vi skal være enda mer åpne for å se hvilke muligheter og hvordan vi kan få til de gode løsningene sammen. Næringslivet, myndighetene og dere i kommunesektoren. Jeg håper at når dere går herfra i dag, så har dere fått god inspirasjon gjennom gode eksempler fra andre kommuner som har gjennomført tilsvarende prosesser. Jeg håper at dere har knyttet kontakter med leverandører som kan være med på den reisen som dere kanskje nå er i ferd med å starte opp. Og jeg håper at dere har med dere en ståpåvilje og et engasjement for å få til de gode løsningene, for å møte de utfordringene som vi alle sammen står overfor. Jeg var inne på denne første delen. Enhelse, det vil si alt som styres via mobilen, det som du har med deg, på deg eller på annen måte. Og det er en viktig del av Nasjonalt velferdsteknologiprogram. Så har vi også fått en tilleggsaktivitet knyttet til hjemmebehandling. Og det går da på kronikere som skal kunne gjøre sin hjemmedialyse, kolspasienter som kan bli overvåket direkte gjennom nye løsninger, eller diabetespasienter som kan få en tryggere og enda bedre hverdag. Alt dette er en del av Nasjonalt program for velferdsteknologi. Så vi snakker om de løsningene som vi har på oss og med oss. Så er det da løsningene som er i hjemmet, som kanskje de fleste av dere tenker på som velferdsteknologiske løsninger. Og så er det det som er i institusjonen, enten det er på sykehjem eller på sykehus.
Jeg skal ikke bruke så mye tid på definisjonen av velferdsteknologi, men det litt viktig å ha med seg at det både trygghetsskapende teknologi, mestringsteknologi og helseteknologi. Og så det også velværeteknologi, som ikke en del av det oppdraget som helsedirektoratet har fått fra Helse- og omsorgsdepartementet på dette nasjonale programmet. Hvorfor kom NÆR som prosjekt? Jo, ganske enkelt. Vi så at det ikke var god dialog og samhandling mellom leverandørsiden og kommunesiden i forhold til hvordan man skal få til de gode løsningene. Det ingen, sett med våre øyne, etter fra leverandørsiden. Jeg sier det på den måten fordi at jeg har to hatter. Jeg engasjert av helsedirektoratet til å lede KOM-NÆR-prosjektet, men jeg får også lønn fra bransjeorganisasjonen på helse- og velferdsteknologi. Og derfor så representerer jeg også leverandørene, men leverandørrepresentanten kommer inn sterkere senere i dag også gjennom Lyse Smart. Hva var så mandatet for dette prosjektet vårt? Jo, som jeg sa innledningsvis, kommuner og næringsliv skulle snakke bedre sammen og se på løsningene sammen. Komme frem til løsninger sammen. Og det som litt viktig, det at her det snakk om også en treenighet i forhold til at det kommunene og deres ansvar gjennom samhandlingsreformen, gjennom de oppgavene som dere har fått. Så det spesialisthelsetjenesten, fordi at man har et større fokus på hjemmebehandling, og kommunene har også en halvannenlinjetjenesterolle ved å ta vare på utskrivningsklare pasienter som må ha en spesiell pleie og omsorg, intensivpleie ofte, og det stiller nye krav til sykehjemmene og deres funksjon. Målet med prosjektet at vi skal skape noen gode møteplasser, sånn at alle av dette her. Vi kjører nå i første omgang tre piloter innenfor KOM-NÆR-prosjektet, og så vil vi evaluere dette og finne en modell på hvordan vi skal gjennomføre slike regionale konferanser som vi her på i dag, også videre fremover. Og poenget hele tiden selvfølgelig å øke kunnskapen og senke barrierene for å ta i bruk god teknologi. Jeg regner at alle får tilsendt eller tilgang elektronisk til disse folderne, så sånn man behøver kanskje ikke å sitte og iskrive ned. Og kunnskapsløftet noe vi i fellesskap må ta ansvaret for. Det noen forutsetninger for at vi skal lykkes med denne satsingen, som i utgangspunktet tidsbegrenset til 2015, men som vil bli videreført som en del av nasjonalt program etterpå. Dette må jo gi merverdi for kommunene, og det må være tydeligere ut og klarhet i rolledeling mellom aktørene. Det som kanskje det viktigste er at det en ledelsesforankring på dette. Det nytter ikke at en innkjøper i kommunen har et fokus og engasjement. Det ikke nok alene. Hele pleie- og omsorgsetaten må se mulighetene sammen med kommuneledelsen i form av rådmann og kanskje også til og med politisk ledelse. Og vi skal ikke finne opp krutt på nytt, men vi skal rett og slett prøve å ta vare på og få frem de verktøyene som vi skal, som finnes allerede, for dette et samarbeid med blant annet KS, Difi og leverandørutviklingsprogrammet, som noen av dere kanskje kjenner til, og som dere skal få høre litt mer om senere i dag. Jeg skal til slutt si litt grann om de fem konkrete tiltakene som dere har prioritert innenfor den tidsrammen som vi har. For det første så gir vi støtte til to store pilotprosjekter, ett i Trondheim som vi kan som går på anskaffelse av GPS sammen med flere kommuner her i regionen. Og der
det også da linken naturlig nok til leverandørutviklingsprogrammet, som jeg regner med at Tine vil si litt i gang om etterpå. Og så har vi en tilsvarende pilot med Bærum kommune, sammen med Asker og andre omliggende kommuner på digitale trygghetsarbeider. Vi skal ha møteplasser av dette i alle regionene i Norge, og vi vil også jobbe med det vi kaller digitalt samspill. Det er for det første å videreutvikle dette veikartet for velferdsteknologi, og vi ser for oss en portalløsning hvor både erfaringer fra gjennomførte anskaffelsesprosesser, kravspesifikasjoner i forbindelse med anskaffelsesprosesser og annet vil være tilgjengelig sammen med leverandør og løsningsoversikter. Og vi vil også i løpet av perioden forsøke å få etablert en utprøvingsarena og som grunnlag for flere utprøvingsarenaer for velferdsteknologi, hvor leverandører kan få lov til å teste sitt utstyr i reelle omgivelser på et sykehjem. Det første som vi gjør, vil gjøre, det er imidlertid å gjøre en stor analyse for å kartlegge hva er markedspotensialet. Hva er barrierene for å få utløst det markedet som ligger der 5, 10 år, 15 år, 20 år frem i tid. Dette er et prosjekt som NHO sentralt vil ha ansvaret for, og forespørselen til fire konsulenter er allerede sendt ut i disse dager. Det var det jeg hadde tenkt å si innenfor den korte tidsrammen jeg har. Vi har i disse dager gjennomført og fått i gang mange av de prosjektene som jeg nå har nevnt, med underaktiviteter. Og vi er en veldig spennende tid i møte, og jeg håper at dere også kan henvende dere til meg, eller til andre leverandører fra, som er til stede her i dag, og få litt mer bakgrunn i informasjonen. Så jeg vil si takk for oppmerksomheten.